Klokken er 12:30. Det er natt til lørdag på Karl Johan i Oslo. I natt skal vi finne ut hvem av dere to som er den mest kjente. Hvorfor det? Det er tid for selfie-kampen. Er det noen spørsmål? Ja. Så skal vi gå samtidig. Hold spørsmålet deres. Her kommer reglene. Deltakerne har 15 minutter på seg på å komme fra Egertorget til Jernbanetorget. På veien skal de være med på flest mulig selfies. Men de har ikke lov å si at de er med i en konkurranse, og det er ikke lov å spørre om å bli tatt bilde av. Taperen må gjennomføre et oppdrag for å øke sin kjendisstatus. Dagens straff er å synge en a cappella-versjon av The Fox, midt på Egertorget. Oi, opp! Sorry. Der er du! Ja, hei, og der er du. Ok, da var det ingenting å hente. Er det noe kjent med denne? Skjønner ikke igjen. Tjoff, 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 tjoff. Er det noen som har mistet kortet ditt? Hei, mistet du kortet ditt? Nei, men hei! Nærmere! Hey, kan vi ta en bilde? Ja, selvfølgelig. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Kom igjen. Jeg kommer ikke på. Jeg er starstruck. Dette må vi huske for resten av livet. Hvordan skal vi huske dette for resten av livet? Det er jo Ylvis. Ja, men hvordan skal vi forhindre at dette blir glemt? Kom igjen. Ylvis. En til. Ja! Og der var det. Ja! Du har rett før jeg går. Nei. Jo, nå skal jeg gå. Og da, og når jeg går, så tenker du... Det får du ikke lov til. Og når du våkner i morgen, så er det ingen som kommer til å tro på deg. Det er sant. Hva gjør vi med det? Vi danser. Nei, det er feil svar! Faen! Er du ute på ukvelda? Nei, jeg er bare ute og... Ute for å ta selfie, altså. Magnus Devold. Jeg skal drepe deg lange kroppen din. Her kommer jeg bare til å få bank. Hvor mye tid er jeg igjen? Nei. Er dette noe jeg... My boys. Det! Ja! Bård! Ja! Bård! Du får innpå et stempel. Ja! Yes! Kom igjen. Har du tatt? Yes. Han fikk vel. Nå kommer det. Er det en gang til? Der var det ferdig. Ja! Ylvis! Ja! Du vil sette på deg på. Ja! Faen, å komme. Hva kunne du være så flink? Der var vi. Hei. Å, my God! Herregud! Ja! Kom her. Du vet. Ok. Der. Vegard, nå går tida di ut. Å, kom igjen. Ja, takk. Hei. Bam! Der. Ok, gutter. Jeg har gjort en opptelling. Og det var veldig, veldig jevnt. Taperen som må synge The Fox nå, foran dette torget, er... Bård. Du må altså fremføre The Fox her på Egertorget om et par minutter. Faen, det var kult. Det er Fox! Her er det Fox! Hvilken sang vil dere høre? Dog goes woof, cat goes meow. Bird goes tweet, and mouse goes squeak. Men nei, men... Skjønner! Du må ut av hatten min. Nei, hva tror du det var? Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. It's a crazy. Det er så deilig å slippe å gjøre det. Will we ever know? Det var ikke en dårlig cover.
Snakkes!